Nei, det utrolig kult. Nå spiller jeg med alle heltene mine, og alle de store gutta betyr mye for meg. Og nei, det perfekt måte for meg å kunne teste meg mot de på, og jeg gleder meg veldig mye. Nei, det utrolig kult det. Jeg vil jo at det skal... Det på det nivået her jeg vil være på i fremtiden, så det utrolig kult for meg å kunne kjenne litt på det nå allerede som 20-åring, og ja, det blir en utrolig bra mulighet for meg nå. Det høres jo veldig bra ut da, første nordmann som spiller US Open, og det en ære for meg. Og det ekstra kult å kunne vite at det flere, ja, det utrolig mange nordmenn nå som på vei og spiller veldig bra for tiden, og flere spiller på verdensklassenivå for hver dag som går, så det... Nei, men det høres jo utrolig kult ut da, selvfølgelig. Ja, jeg har spilt en del, eller min fair share av tøffe baner, og spilt en del i år også. Soto Grande og Royal County Down, som veldig tøff. Og spilt British Boys og Jack Leglise. Så jeg har fått spilt på ganske mange tøffe baner, så det minner meg litt om det. Men her blir det ekstra viktig å treffe Fairy da. Så blir det en veldig kul test da. Den er ganske rettferdig. Og jeg synes at den viser... Du må dra fram det beste i deg da. At hvis alt sitter, så kan du spille ganske bra. Men hvis du har en svakhet, så kommer banen til å vise det da, veldig tydelig. Og det er... Du kommer nok til å lide litt av det, men nei, hvis du har litt kontroll på alle deres spillet, så kan det bli ganske bra. Nei, det min eneste forventning er egentlig bare å kunne gå opp på der og komme inn i sånn tilstand som gjør at jeg kan utføre de oppgavene jeg har satt meg. Og klarer jeg det, så er det beste muligheten for meg å kunne spille bra. Så jeg har jo selvfølgelig lyst til å spille så bra som mulig, men det er beste måten jeg kan gjøre det på.